Jackson er 16 meter. Landmed støt 6, og starten er gått. Trekta går med nummer 4, Diana Lady. Rasta går med nummer 1, HQ. Skal gjøre det samme som gjorde det siste. Manuel Santos prøver å stjele løpet. Du har uansett fått 2-3 lengder til nummer 3, Ice Capada 5, Miss Rebel. Så følger 2 Street Bus, 4 Diana Lady. Men det er nummer 1, HQ, som har 3-4-5 lengder til nummer 3, Ice Capada 5, Miss Rebel. 4 Diana Lady, 2 Street Bus. Hesten begynner å klatre oppover med nummer 1, HQ, som har en halvannen lengde til nummer 5, Miss Rebel, 3, Ice Capada, 2 Street Bus og 4 Diana Lady. Det er nummer 1, HQ, som treffer svingen først. Gjør det 2 lengder foran nummer 3, Ice Capada, 5, Miss Rebel. 2 nye lengder til nummer 2, Street Bus. Lengde igjen til nummer 4, Diana Lady. Hesten er straks ut på oppløpet med nummer 1, HQ, i føringen foran nummer 3, Ice Capada, 5, Miss Rebel. Videre følger 2, Street Bus, 4, Diana Lady. Det er nummer 1, HQ, som har denne føringen foran nummer 3, Ice Capada, lagt i angrep også nummer 5, Miss Rebel. Nummer 1, HQ, har denne føringen snaut nå foran 3, Ice Capada, 5, Miss Rebel. Det er 3 hester på linje nå, men nummer 1, HQ, 5, Miss Rebel. Det er 3, Ice Capada. Det er 1, HQ, 3, Ice Capada, 5, Miss Rebel. 1, HQ, og så kommer 5, Miss Rebel sammen med Ice Capada. Det er 3 splinen, men det er den danske hesten. Nummer 1, HQ, som har denne føringen til Miss Rebel, 3, Ice Capada. Det er kort å bli jevnt i mål, men fra tet, fra start til mål. Nummer 1, HQ, vinner løpet foran nummer 5, Miss Rebel, 3, Ice Capada.